God dagen igjen. Vi holder på å spille inn løsningsforslag til 1P-eksamen vår 2013. Vi har kommet til oppgave 4 på del 2. Dette er en svær GeoGebra-oppgave. Den er faktisk gitt til eksamen to ganger de siste 5 årene. Så det forteller at det er mye sånn altså det er veldig standard oppgave, sant? Hvor man skal skrive inn en funksjon i GeoGebra, og så kan man analysere den. Og sant, vise at man forstår hva denne her matematiske modellen her betyr. I oppgaven så står det kort fortalt at man skal se på hjortebestanden i en kommune. Hvor mange dyr, sant, som det er fra år til år. Og den sant, kan skrives som en matematisk modell som ser slik ut. Og det kan være lurt å lese hele oppgaven først. Her får vi beskjed vi skal tegne grafen innenfor et intervall, som betyr at vi skal bruke funksjonen start-stopp i GeoGebra. Så skal vi finne ekstremalpunkt, altså når hjortebestanden var størst, og så skal vi løse en ligning HT850 og forklare hva det betyr, altså når er det flere enn 850 dyr. Og så skal vi finne gjennomsnittlig endring i oppgave D, den siste oppgaven. Da er vi vel klare til å gå løs på det. Og her er mitt GeoGebra-vindu. Og her skriver jeg funksjon, og så dukker det opp funksjon start-slutt. Og så skriver jeg, og da gjelder det å huske hva det som står her, 3,25 til, her kan vi ikke bruke T. GeoGebra skjønner ikke det, i hvert fall ikke hos meg. Og så var det pluss 50 x i a-en, og så var det minus 170 t og pluss 700, og dobbeltsjekke om jeg husker det riktig. Nei, det var minus 50 t i a-en og pluss 170. Sånne småting gjør at alt blir helt feil, så dobbeltsjekk eller trippelsjekk før du trykker på enter. Og så var vi kommet der, og startverdien skulle være 0, og sluttverdien 10, som betyr at året 0 er 1990, og 10 er år 2000 i denne modellen. Lag glidere, da har jeg gjort noe feil, og det betyr variabelen t, ja, som jeg plutselig putter inn der. Det er mye som kan gå gærent i GeoGebra. Bare gjør ting flere ganger, og let etter de feilene du gjør, så pleier det å ordne seg. Da har den dukket opp, men vi kan ikke se den foreløpig, fordi jeg har ikke justert aksene enda, men slik, der dukket den opp. Og intervallet ser fint ut, så gjør vi slik, og så må vi alltid gi navn til aksene. Og det kan vi gjøre ved å trykke på høyreklikket, og så får vi opp grafikkfelt, navn på aksen, på x-aksen, så er det antall år 1990, og på y-aksen så har vi antall hjort i kommunen, slik. Og da var den biten på plass, og det slike ting hører med, sant? Fordi da viser man at man forstår matematikken oppi dette, sant? Og ikke bare helt sånn slavisk putt inn tallene. Så dette det er en del av å løse oppgaven og kunne og sette navn på aksene. I oppgave B så vi at vi skulle finne ekstremalpunkt, toppunktet. Da skriver vi de første bokstavene, og så kommer det ekstremalpunktet til polynom, og det heter F foreløpig. Sånn, i oppgavene så står det H av T, hjort og tid. Men i GeoGebra så er det problematisk å om sant, du ikke husker å endre navn på funksjonen. Det har jeg aldri opplevd at noen trekkes poeng for på eksamen. Det spiller ikke noen rolle. Etter dette så fikk vi oppgave å løse en ligning. H av T er lik 180, og da kan jeg heller bare skrive Y er lik 850. Y er lik 850. Og da får vi opp en linje her oppe, og så kan vi bruke skjæring mellom to objekt, og så får vi de to nøyaktige punktene der opp. Og dermed så kan vi trekke inn ekstremalpunktet som forsvant der opp. Den skal vi ha der nede. Og så må vi ha C og D-punktene. Og dette er litt krøll, altså, men det er sant. Dette er det bare å øve seg på. Og så blir det så bra som det blir. Sånn. Og så var det en... Sant, da har vi gjort tegnet grafen, og så skal vi se når hjortebestanden er størst, det er ekstremalpunktet. Løser ligningen
Y er like 850 grafisk. Og til slutt gjennomsnittlig endring fra januar 94 til januar 1998. Det betyr at vi må sette inn et punkt på x lik 4 og et punkt på x lik 8. Sånn, og disse her strekene kan vi ta bort etterpå, sant? For da blir det mindre kaotisk. Slik, da får jeg et punkt der, og så må vi se når begge liksom er utøva. Ble det riktig? Jeg tror det stemmer. Ja, 4, 8. Og så må vi bruke denne her. Linje fra punktet som nå heter E til det punktet her nede som heter F. Og da får man rett og slett opp hele den ligningen. Og hvis man høyreklikker på den, så kan man få den på den formen som vi kjenner, y lik ax pluss b. Her ser vi at y lik minus 66x, som betyr at stigningstallet er minus 66. Som i tolkningen da rett og slett betyr at fra dette punktet til det punktet så synker bestanden med 66 dyr per år. Og det var det vi skulle gjøre i GeoGebra. Nå ser det litt sånn kaotisk ut, sant? Hvis du har litt mye tid, så går det an å kanskje høyreklikke her og sant, få den i kanskje en rød farge og en litt tjukkere stil, noe sånt noe. Så blir det litt lettere for en sensor å tolke dette. Men det, altså det skal i prinsippet ikke spille noen rolle ut fra sånn, karaktersettingen. Det punktet B trenger vi ikke ha med. Det kan vi ta bort. Det punktet F som var en del av oppgaven. Sånn, nå synes jeg dette ser noenlunde greit ut. Sånn at det kunne vært mer oversiktlig, men ok. Det funker. Så da må denne her klippes ut, og det gjør vi på rediger, kopier grafikkfeltet til utklippstavla. Og så husker dere sikkert at det som skal leveres, det er et Word-dokument, så dette må klippes til et tomt Word-dokument. Nå skal jeg bare vise fort at man skriver oppgave 4, var det ikke det? Og så limer vi inn. Og så sant, ligger jo alt her. Du trenger ikke klippe og lime inn flere bilder. Sant? Du kan gjøre alle oppgavene og så bare lime inn ett GeoGebra-bilde. Det funker. Men det som er viktig, at du må besvare oppgavene. Sant? Så i oppgave B, nei, A, hvor det står tegn grafen, så må du for eksempel skrive at jeg brukte kommandoen funksjon start slutt. Og tegnet grafen i GeoGebra og så videre. Så poenget her er at du må sant, forklare hva du har gjort, og så må du også sant, nummer 1 forklare hvilke kommandoer og hva du har gjort i GeoGebra, og så må du forklare hva dette her betyr, sant? Hva er analysen, hva betyr det. Så for vår del så betyr B, sant? Brukte ekstremalpunkt og fant at det var og så videre. Da. Jeg tar ikke med alt her, det tar litt for lang tid. Det var flest dyr i etter 2,15 år, og så litt ut i 1992. Da var det 866 dyr. Og så videre. Sant? Forklar kommandoene i GeoGebra og hva løsningen på oppgaven din er, hva du har funnet ut av. All right.